denne videoen skal vi se nærmere på den vanligste typen variabler, nemlig variabler som er tall, og hvorfor de er så utrolig nyttige når vi programmerer. Den største grunnen til at variabler er så viktig er at vi kan endre på verdien til variablen med kode. Men hva betyr det egentlig å endre på verdien med kode? Hvis du eller jeg skulle ha endret på hva det sto i en variabel, så kunne vi bare tatt bort det som sto i verdien nå, og skrevet inn hva som helst i stedet for. Men hele poenget er jo at vi vil at datamaskinen skal gjøre det for oss. Og datamaskinen kan hverken ta bort eller skrive ting inn selv. Så hva skal vi gjøre da? Datamaskiner er kanskje ikke så gode til å skrive, men det er en ting datamaskiner er skikkelig gode på, og det er matte. Inni alle datamaskiner er det hundretusenvis av små kalkulatorer som jobber hele tiden, så litt enkel pluss og minus er ikke noe problem. Vi kan bruke disse til å få datamaskinen til å endre på verdien til en variabel hvis den verdien er et tall. Hvis vi hadde en variabel med verdien 2, kunne vi sagt endre verdien med 3. Og så hadde vi fått en variabel med verdi 5. Så variabler som er tall er nyttige fordi det er enkelt å bruke kode til å endre på dem. La oss se på et eksempel som viser hvorfor det ikke er like enkelt med variabler som er ord. Se for deg at vi har koblet datamaskinen vår til en temperaturmåler som forteller oss hvor mange grader det er ute. Vi har lyst til at tigeren skal si det for oss, sånn at vi ikke trenger å se på temperaturmåleren selv. Så, vi lagrer temperaturen i 2 forskjellige variabler. Tall, som har verdien 23, og ord som har verdien 23. Men så øker temperaturen med 1 grad. I den første variabelen sier vi bare endre tall med 1, og så sier tigeren den riktige temperaturen igjen. Men hvilken kode kan vi bruke som endrer verdien til ord 24? Det finnes jo ikke. Fordi datamaskinen vet ikke at ordet 24 betyr tallet 24. Og derfor er det veldig nyttig å bruke variabler med tallverdi.